Dagens T5 elektrokommand har da fått en storebror. Nye T5 autokommand. Designet fra T6 og T7. Isobus, touchskjerm, trinløs transmisjon. Og som du ser, en plassrese midt mellom T5 elektrokommand og dagens T6 som her står ved siden av. Nye T5 autokommand kommer i tillegg til dagens T5 elektrokommand-serie. Det som er nytt på en autokommand, det er jo at vi har en helt trinnløs transmisjon. T5 autokommand kommer i fire modeller. T5 110, 120, 130 og 140. Det vil du også se på panstret på modellene, og det vil da definere makseffekten. Nye T5 autokommand har da ingen boost som vi kjenner til fra tidligere T6 og T7. Det vil da si at det du ser på panstret er det da motorens rette hestekrefter. Så en T5 140 har da 140 hestekrefter. Andre ting som er nytt på T5 autokommand, han er blitt litt større enn dagens T5 elektrokommand. Vi har fått en 4,5 liters motor med den nyeste innenfor motorteknologi, Stage 5. Deriblandt en ny exos-katalysator som har et vedlikeholdsfri fritt system. I tillegg har vi fått en ny hytte som vi kjennetegner, eller som vi kjenner fra T6 og T7. Det er da Horizon Cab, som er da navnet på den hytta. Større plass, større komfort, bedre muligheter for funksjoner i armlenet. I tillegg har vi også fått CCLS hydraulikk, det vil da si lastekjennendes hydraulikk i T5-serien. Det er helt nytt i nyholdende verden, som da vil gjøre det eksepsjonelt bra med en T5 autokommand i landbrukssammenheng for rundballpresser og andre høytkrevende maskiner med mye hydraulikk. Vi står nå her med toppmodellen, T5 140 autokommand. Den får du også i Blue Power-versjon, som du ser, for dem som krever det absolutt beste. Da har du Blue Power-lakk, skinnsete og passasjersete, og ikke minst 16 LED-lys som en del av Blue Power-pakken. Bli med inn i hytta, så ser vi hva som er nytt. Da sitter vi inne i den nye T5-en, og her ser vi det Sidewinder-armlenet, som vi kjenner igjen fra de større, T6 og T7. Vi har fått integrert touchskjerm som standard på T5 autokommand. Vi har også command-grippen, som vi kjenner igjen fra de trinnløse. Her har du muligheten til å bevege kjørespakken forover og bakover for å øke hastigheten. Du har også alle funksjoner på hydraulikk integrert i kjørespakken. Vindegir, trepunkt foran og trepunkt bak, kan også betjenes fra kjørespakken. I tillegg har vi også fått et nytt oppsett på hydraulikken, som gjør at du kan både ha elektroniske og mekaniske tippetak samtidig. På den modellen vi sitter i nå, så har vi da tre midtmonterte elektroniske ventiler, og så har vi to mekaniske. Det er et nytt oppsett som da blir først tilgjengelig nå på T5 autokommand. I tillegg så har vi også lasterspak, som vi kjenner til fra T6 fra før. Den kan du også få da som vanlig standard lasterspak, eller også som proporsjonal joystick. Det er valgfritt. I tillegg så har vi ICP-panelet, som det kalles. På norsk så sier vi instrumentpanelet. Her har du alle funksjoner, som er da fargekodekategorisert. Som det vi ser på oransje her, som styrer motorturtallet. Det er oransje, og alle oransje brytere styrer da motorturtallet på traktoren. Vi har betjening av fjernventiler, altså tippetak. Vi har fyrstrekk, sperre og ikke minst framakselfjøring på den. T5 autokommand leveres med både hyttefjøring, framakselfjøring, trinnløs transmisjon. Og den største modellen har også da Blue Power som et alternativ, som vi sa. Og da får du da skinnratt, passasjersete i skinn og sete i delskinn med Blue Power logo. Som vi ser her, med da skyvebar nakkestøtte, hvis du skal ut og se på hva som skjer på redskapen bak. Det er en fin funksjon som forenkler hverdagen veldig mye når du sitter og kjører slåmaskin, pløye eller hva du tenker å gjøre. T5 autokommand blir leveringsklar i Norge i løpet av september 2019.